Her det veldig god stemning. Vi gule og svarte har jo opplevd en sesong som over all forventning. Lillestrøm stiller med følgende elver I dag. Mats Hedenstad Kristiansen I mål. Bekk-treer med Colin Røstler, Igo Ogbu og Tom Pettersson. Fire på midten, Lars Ranger, Ifanje Matthew, Kasper Kairinen og Vetle Dragsnes. Og på topp fra høyre, Yldren Ibrahimai, Holmberg Frid Jonsson og Magnus Knudsen. I think they are one of the teams that are really good on the ball and they keep the ball really good and have a lot of possession always. So I think it might be some kind of that today. I hope not, but I hope we can try to close them down and get the ball and make them go low. But I think they try to keep the ball a lot, but I think they're open at the back. So I just hope we can punish them. You hope not? Is that because they make it difficult for you or why don't you hope so? Nah, I mean, I know they're good on the ball and I know they play good with the ball. So. But I hope is that's our plan today to try to control the game. So, what is the most important thing for you as a team today? To get the 3 points, I think is always the most important. We recovered well since last game on last Thursday, so I think we just have to do everything we can today and run a lot and keep fighting and hopefully get the 3 points. Her kommer de to lagene. Har ingen stolt historie Tromsø her på Åråsen, men de vant her sist 2-1 I fjor, og begge de som skåret mål I det oppgjøret, nemlig Niklas Westerlund og August Mikkelsen, på banen I dag også. Han som skåret mål for Lillestrøm I det oppgjøret, Thomas Lene Olsen, han har forlatt området. Så får vi se da om Lillestrøm greier å erstatte Lene Olsen I et Tromsø-oppgjør på hjemmebane. Eller om Tromsø skal greie å gjøre noe av det samme også denne gangen på Åråsen. Tromsø I spill fra venstre mot høyre I første 45. Og det noe Gaute Hellstrup og Jørgen Vik har stor respekt for, så det dødballstyrken til Lillestrøm. Det jo tradisjonelt en styrke det her på Åråsen, og det har vært sånn I år også. De best faktisk I Eliteserien på faste situasjoner. Skåret på 10 hjørnespark I år. Så det Anders Jensen det går utover. Og det gjør ondt der det gjør aller mest ondt tydeligvis for den erfarne bekken. Ikke veldig enig med Svein Oddbar Månen på Lillestrøm-feltet hos Kanarifansen. Det de sjelden når det blåses. Kitolano da på skuddål! Du verden! Se på Erik Kitolano! Han lever en ball opp I hjørnet bak Mats Hedenstad Kristiansen. Han gjør det som den mest naturlige ting I verden. Erik Kitolano står omtrent mutterstille, ser opp, ser at det leder I krysset og setter den nydelig opp til høyre. Ibrahimai med venstrefoten sin. Den har Jakob Haugård veldig god kontroll på han. Vetle Dragsnes, han skal få forklare hva som mangler hos Lillestrøm de første 45. Nei, vi fryktelig tafatt og døde, synes jeg. Tappet min første eller andre baller og upresise medball, og da blir det tungt. Da blir det løpet mye imellom, og ja, da blir det ser litt seit ut på det, helt og slett. Bakerst der ligger Helland og venter. Løfter den over på høyre foten sin. Ingenting, sier Svein Oddvar Moen og rister veldig på hodet sitt. Det ikke Kanariefansen enig I. Ja, han spiller den ballen opp I hånda på Kamansi. Og så det Svein Oddvar Moens vurdering at den ikke en spesiell unaturlig posisjon. Her
klarer Kamanzi for Tromsø, serverer Mikkelsen, og så Mats Hedenstad Kristiansen der på avslutningen fra Mikkelsen. Den ålreit, den ikke strålende, men det en bra involvering av Mats Hedenstad Kristiansen. Og der kommer avslutningen da, men godt utenfor. Og så det Frid Jonsson som ikke viser prov på langt fremskreden teknikk i den situasjonen. Så er ikke Hammer Svensen venn med ballen, men får et frispark. Og da hentes også Mats Hedenstad Kristiansen opp fra Helland. Og der er Hedenstad Kristiansen! Og det er ingen grunn til å ikke blåse mål! Den mål, det er Mats Hedenstad Kristiansen som setter den i mål i det fjerde tilleggsminuttet! Så står Lillestrøm-keeperen mutters alene foran Tromsø-keeperen, og dermed 1-1 på Åråsen. Ingen som plukker opp Mats Hedenstad Kristiansen. Legg den fint og rolig til rette, keeperen. Og han får fullstendig upressa, setter den inn til 1-1. Mikkelsen, ikke helt venn med ballen. Matthew kommer seg unna. Så det Frid Jonsson da, som fin Dragsnes med en halvbane å løpe på. Og så er legget godt fra Dragsnes til Garnås. Men ikke inn til en gul og svart. For Lillestrøm, Akor Adams venter spent på tribunen. Han vet hva han vil ha gjort. Han vil ha møtt innlegget til Paul André Helland og eventuelt stanga det i mål hvis det kom høyt nok. Dette kan være avgjørelsen som vil holde Lillestrøm inne i toppkampen. Men den går altså utenfor, og dermed så blir det ikke mer fotballspill på Åråsen i dag. Det ender 1-1. Akor Adams nede og gratulerer sin målskårer-kollega Mats Hedenstad Kristiansen. Vi kan få Vetle Dragsnes inn her. Han snakket om et energifattig og trått hjemmelag til pause. Hva synes du nå etter kampen? Det ble i hvert fall ett poeng til slutt. Ja, det ble det. Det er i hvert fall en mye bedre andre gang enn det første gang. Vi får Tromsø mye mer lave og får kommet til situasjoner på sine innlegg. Men det skortet dessverre litt på siste og nest siste passningen og siste avslutningen der. Så vi får heldigvis en scoring på slutten her. Men jeg synes det er seit at vi roter vekk en dårlig første gang, hvor vi ikke er på i hele tatt. Vi visste hva Tromsø kom med, og hva Tromsø er gode på, og det er skuffende at vi må bruke en omgang før vi klarer å komme opp med noe skikkelig fotball, og det er ja, da må vi bare opp og jobbe, for kampen kommer tett, og vi må klare å omstille oss selv om kampen kommer tett. Redd av keeperen også? Rett og slett, han har matchen bak der og begynner å score også, så nå må vi steppe opp vi som er inne i feltet mot seg. Bra, takk skal du ha, Vetle Dragsnes. To situasjoner du er involvert i. Den ene kan vi ta først. Det er en hensituasjon der du slår inn. Du ser bildet her. I studio vet jeg de har sagt det er straffe. Hva tenker du? Ja, jeg er 100% sikker på straffe. Jeg hadde en liten passør med Svein Oddvar etter kampen. Og han mener at han har handlet ned, men jeg mener at den er ut. Og jeg velger jo bevisst å slå der for at den setter ned tyngdepunktet, sånn at den åpner opp det rommet for meg til å slå 45. Så jeg mener jo at det er straffe, og det er litt synd for den jeg har skåret på. Og så er det situasjonen nummer to som var litt mer diffus for oss som så det, men blir du dratt ned her, eller hva er det som skjer? Nei, altså jeg blir jo bare hevig i bakken da. Så
sport, det wrestling, så det gullet godt det. Jeg prøver jo å pinne den opp så det kan bli spilt opp for Elvin til å få lossen, og det... Ja, nei, det, hvis det der greit, så er det fint det, når lista er lagt, men jeg synes jo at det skjer jo innenfor straffe, det jo... For dem som har veldig god husk, så minner jeg veldig om Rune Jarstein på Trond Olsen for Viking mot Rosenborg i 2010, eller noe sånt, tror jeg. 2009-2010, da han bare... Ballen var på et helt annet, den var på nesten på andre halvdelen, og så tok han og heivende, og Rosenborg fikk straff, og Steffen Iversen skåret. Så, ja, nei, det er det for vel, men det, jeg detter ikke sånn uten at jeg får hjelp, hvertfall ikke. Da har man god husk, ja. Helt til slutt bare, det er keeperen deres som redder deg ned poenget. Hva kan du si om det? Han gjør der, han tar den ned, virker iskald. Ja, nå får jo ikke sosiale medier fri nå i et par uker fremover, så det er jo litt synd. Men nei, det er fint at du viser såpass villig, og Mats er jo en luring da. Og så ser du at han har jævla lyst til å være med og bidra, så er jo litt typisk når keeperen kommer opp på slutten, så er jo han som ikke blir markert. For de har jo fast markering på alle andre, så da er det fint av hvem er det som hedder tilbake, Holmbert eller Garne eller Tom, for å se da. Nei, Holmbert, så det er bra. Så er han jo rolig som skjæret på tunet Hedenstad, vet du. Nei, det er bra. Så vi får ta med oss et poeng når det blir sånn, men det er forbannet at vi ikke klarer å få med oss to til. Bra, takk skal du ha, Pål André Helland.